norske rettsoppgjøret var i formen et rettferdig og ordentlig, anstendig rettsoppgjør. Som for så vidt, synes jeg, vårt land kan være, ja, jeg kan gjerne bruke, godt kjent med. Albert Wiesner, du har som advokat kritisert domspremissene mot Vidkun Quisling. Du innser at Quisling begikk landsforræderi, og at det var tilstrekkelig til å dømme ham i 1945. Men frikjenner du Quisling for den praksis han holdt sin hånd over, nemlig nazistenes styre i Norge under krigen? Når det gjelder Quisling, så er jeg ikke i tvil om at dødsdommen var riktig hvis noen skulle ha den. Det er bare den ting at en offiser den dag fremmede tropper kommer i land, oppkaster seg til statsminister og demobiliserer, er mer enn nok til at han skal opp etter veggen når det ikke lykkes. Det er klart. Men den øvrige behandlingen av ham kan det jo sies litt av hvert om. Fordi man forsøkte å tilskitne alle hans motiver og hans opptreden og tok med likt og ulikt av anklagepunkter. Og man må jo ikke glemme at Quisling var ikke den mann man trodde han var. Ikke. Alle tok feil av ham. Han tok feil selv av det. Hans tilhengere mente han var den ufeilbarlige fører. Det var han ikke. Hans motstandere mente han var prototypen på en internasjonal Judas. Det var han heller ikke. Han var bare ikke på jorden. Han var, det hadde vært større grunn til å mentalundersøke Quisling enn Hamsun. Quisling stod kun, ifølge sin egen uttalelse, ansvarlig for vår Herre, som hadde gitt ham det kall å frelse Norge. Denne fikse idé levet han med under hele krigen. Einar Gerhardsen. Ja, der vet jeg nærmere ikke hva jeg skal si. Det, jeg synes det er en holdning som er så lite i pakt med virkeligheten, ja. som noe kan være. Ja. Jeg går ut fra Quisling selv, ville vært villig til å ta konsekvensen av det han hadde ansvaret for. Og han var ikke dummere enn han måtte vite hva han gjorde, og hva han lot skje under et styre der han ikke alene bestemte. Det er vi klar over. Det var de tyske nazister som var de egentlige makthavere, men han fant seg i det. Og han satt altså rolig og så på at tyskerne blant annet mishandlet en rekke nordmenn på det grusomste slik de gjorde, og tok liv som de ikke hadde noe saklig grunnlag for. Professor Magnus Godwin, doktor filosof Hans Fredrik Dahl, som har gjennomgått de nye papirene omkring Quisling, mener å kunne slutte at papirene viser Quisling som en mindre isolert mann enn man har antatt at han var. Står den dom som har vært felt over Quisling for historikernes vurdering? Jeg kan jo ikke mene noe om et materiale som jeg ikke kjenner. Det er bare Dahl av historikere som har gått gjennom det. Det blir sikkert lagt fram på en kyndig og grei måte når han skriver om det. Så da kan vi snakke om det. Men jeg tror nok jeg vil si at det er ikke et ensartet bilde av Quisling. Slett ikke i ettertid, ikke engang helt under krigen, eller da var han selvsagt den store skurken. Det er nettopp dette bildet av Quisling som en mann med et kall. Skrev Thomas Wyller en alt for lite kjent artikkel i avhandling om i svensk statsvitenskapelig tidsskrift, 52 eller 3 når det var, som jeg synes folk kunne ha godt av å lese nå. Quislings messianisme. Han var en medlem av forskningsgruppa som jeg selv har tilhørt. Jeg kan ikke huske at det var noe særlig delte meninger om det. Og det er en naiv og ukyndig forenkling dersom en nå gir seg til å fortelle unge mennesker at Quisling har vært sett på av historikere og interesserte og kyndige deltakere samtidig, bare som en skurk. Professor Skodvin, det sies at de første papirene som nå dukket opp fra Quislings personlige arkiv, var papirer Quisling selv begjerte fremlagt under prosessen mot ham. Hvordan vil du karakterisere det at disse papirene ikke ble lagt frem på tiltattes begjæring? Jeg vet jo ikke hva papir det gjelder. Jeg kan heller ikke Quisling-saker uten bok. Det stenografiske reparater på over 600 tospalter tette sider. Jeg kan huske at han etterlyste to dokument spesielt. Det ene var kladden til en søknad om å bli sokneprest i Fyresdal. Han tenkte da at han skulle kjøre et slags keiser Wilhelm-liv der når krigen var slutt. Og det ble nå omsnakket i prosessen senere, og sikkert kastet lys over. Det andre var et brev som han skulle ha fått fra general Låke, og som skulle frita han for å møte av en mobilisering.
Og det brevet har ikke kommet fram. Quisling sa han hadde hatt det, tok vare på det. Låke sa at han kunne ikke også ha sendt noe sånt brev. Og herrearkivet viser ingenting om noe annet enn at han ved mobilisering skulle melde seg for generalstaben og stå til disposisjon. Høyesterettsadvokat Wiesner, tillegger du særlig betydning dette faktum at disse papirene ikke ble lagt frem under Quislings prosess? Nei, jeg tror ikke de kunne kaste noe nevnverdig annet lys over det enn det man allerede hadde. Men jeg vil gjerne få lov å replisere til Gerhardsen når han sier at dette landsvikeoppgjøret var noe Norge kunne være kjent av. Nå er jo hverken professor Skodvin eller Gerhardsen jurister, så de kan ikke vurdere det fra den side. Men at landsvikeoppgjøret ikke er juridisk holdbart, det er brennsikkert. Allerede opplegget hvor de kjørte i vei med 92 800 såkalte landsviksaker, hvorav landsviket ikke er bevist i så mye som 10% engang, det viser jo at man tok alt for meg. Vi hadde et rettsapparat som på ingen måte hadde kapasitet for 10% av dette tallet hvis de skulle følge lovens regler. Så slo man av på rettsprinsippen i stedet for å slå av på omfanget, fordi man skulle ta alle enhetsfolk etter kartoteket. Men et kartotek er intet bevis for landsvik. Det kreves etter lovens subjektive straffbarhetsbetingelser, og de skal bevises. Og det er ifølge Justisdepartementets egen oppgave av 1962 til Stortinget ikke ført bevis for i så mye som 10% av tilfellene. Einar Gerhardsen. Ja, jeg har tatt ut her noen oppgaver. I juli 45 ble det arrestert 14 000 som var mistenkt for landsvik. Ja. Tallet gikk da raskt nedover. Rettsoppgjøret omfatter i alt 54 000 personer, etter den oppgaven jeg har. Rettsoppgjøret. Ja, de som kom for domstolen. Ja. Rettsoppgjøret omfattet 54 000. 18 000 av dem ble ilagt frihetsstraff. Du nevnte også at 30 ble dømt til døden, hvor dommen ble fullbyrd for 25. Ja. Professor Skodvin. Professor Skodvin, tyskertøser fikk hard medfart mens økonomiske entreprenører gikk fri for tiltale. Der er de i dag som mener at vi hadde et alt for begrenset landsvikoppgjør, at det skulle vært større. Hva er din vurdering? For det første, det opplegget var ikke 92 000 rettssaker. Opplegget i forarbeidet... Det er Justisdepartementets offisielle tall. ...var opp til 25 000, det gjorde han seg i stand til. 92 000 om lag ble etterforsket, som Gerhardsen nevnte, var det noe over halvparten av de som kom for retten. De andre har med andre ord, gjennom rettsoppgjøret, fått klarlagt at de ikke har gjort noe som fører de for retten. La oss avskrive de. Andre har fått forelegg, som de da kunne vedta, eller ikke. De kom da heller ikke for retten. Godtok kanskje forelegget enda de syntes det var ufortjent. De er blitt rubrisert som såpass uskyldige ting at en trenger ikke hale det gjennom rettsapparatet. Om vi nå tenker til andre enden, de som virkelig har fått store straffer, så har ikke de sonet så hardt, så lenge som vanlige kriminelle forbrytere ville ha gjort. Det skal heller ikke glemme når de kom frem til 1956, så er det ikke lenger landsvikfanger i Norge. Men la meg da straks legge til, jeg er ikke jurist. Jeg har puslet litt med historien. Og uten å starte en lang diskusjon, hele denne argumentasjonen om at det ikke er noe grunnlag for landsvikoppgjøret, det minste en kan si det er at det er så delte meninger mellom jurister om det, at jeg tror ikke vi skal sende ut noen pavelige sentenser for dette bordet. Ja, så er det uten tvil, bare for å avslutte, lyte ved rettsoppgjøret. Hvorfor skulle hun underslå det? Det ville være utenkelig at det skulle foregå perfekt. Men det som i 1945 var et lyte ved systemet, det var i okkupasjonsåret en del, en autorisert og tilvant og velpraktisert del av systemet. Og det er den kapitale skilda.